Men det som litt spesielt med deg, etter hva jeg har skjønt, at du begynte jo med sykling ganske sent. Ja, jeg var 23 år, første gang jeg satt på en racesykkel. Så frem til du var 23, så var det bare trehjulssykkel? Nei. Men racesykkel. Jeg syklet med avisen. Akkurat racesykkel, vet jeg ikke hva... Jeg har hørt om offroad og racer, men ikke racesykkel. Hva er det? Det er noe dere har nede i Grimstad, ja. Ja, ja. Racesykkel. Men når var det du begynte å sykle sånn ordentlig? Det var egentlig etter en ulykke som jeg hadde år etter. For da holdt jeg på å sykle meg i en fallskjermulykke. Men var ikke da du lærte å sykle? Nei. Det var da jeg virkelig begynte å satse på sykkel. Jo, men nå snakker vi om når var det du lærte å sykle for alvor. Når slapp du liksom støttehjul og... Ja, da var jeg bare 3 år. 3 år? Ja, jeg syklet til butikken på en sånn... Ja, det var tidlig. Og det var så hjul som en trehjulsykkel, men det var 2 hjul. Men tre, og da hadde du akkurat hoppet fallskjerm. Nei, ja, det... Du blander nå. Jeg blander? Ja. Jeg vet ikke hvem som blander. Det er tydelig at den fallskjermulykken satte sine spor. Ja.